Hei alle sammen! I dag så skal bloggen min handle om temaet å snakke med seg selv. Og jeg ikke redd for å si at jeg snakker med meg selv. Og jeg har faktisk hørt at det de mest smarte og kreative barna som snakker med seg selv. Så derfor så mener jeg at det å snakke med seg selv innimellom, det bare bra. Å herregud, Kristine. Snakke med seg selv, det bare for tapere uten venner. Jeg ingen taper! Å, virkelig. Hvorfor sitter du da her og lager denne bloggen i stedet for å henge med vennene dine? Jeg kan jo ikke henge med vennene mine hele tiden. Da blir vi jo lei hverandre. Ja, det er nok et veldig stort problem for deg. Da var sist gang du var med en venn. På skolen i går, faktisk! Ja, men da var sist gang du var med en venn utenfor skolen? Vel, det var en gang i forrige måned. Nei, det var mamma. Åh, dette her var dumt! Jeg har da venner! Venner som ikke engang gidder å være med deg i fritiden, fordi de taper. Og vet du hvorfor? Fordi de snakker med deg selv. Det er ikke sant, det er bare at jeg har vært litt for opptatt å være med dem, min siste. Åja, så det er derfor du tilbringer hele dagen foran mobilen og håper at den vil ringe. Det gjør jeg vel ikke! Ring hvem som helst. Ring. Vær så snill. Det kan ikke være så vanskelig. Vær så snill. Ring meg! Ja, det ringer! Det ringer! Hallo? Ja, klart. Ha det. Det var bare broren min. Han ringte for å si hvor kul jeg er. Det er bare et engangstilfelle. Dessuten så synes jeg det er veldig dumt å konkludere med at jeg er en taper bare fordi jeg ikke henger med vennene mine hele tiden. Så, hvordan går det med kjærligheten for tiden da? Dårlig, tenker jeg. For et dumt spørsmål. Kanskje jeg er single, men det betyr ikke at jeg ikke kan være sammen med noen. Jeg har bare valgt å fokusere på skole. Det er mye viktigere. Jeg har ikke tid til noe kjæreste. Jeg trenger ingen heller. Forklar hvorfor du bruker kveldene på å høre på triste kjærlighetssanger og kline med puta di, da. Gjør jeg ikke det? Åh, virkelig? La oss ta... Nei, du trenger ikke vise det. La meg se. Ingen venner, pluss ingen kjæreste. Hva gjør det deg til? Åh ja, en taper! Du har tatt med en så stor taper at puta di synes du er dårlig til å kysse. Hva? Vet du hva? Dette her er ikke noe gøy lenger. Jeg tror jeg avslutter her. Greit for meg. Er det sant? Jeg synes det er dårlig til å kysse. Hva mener du med ja? Hva? Slår du opp med meg? Nei, vær så snill. Jeg har lagt det til. Vær så snill. Ok, nå har det klikket helt for å... Vel... Siden den andre meg er litt opptatt for øyeblikket, så tror jeg at jeg tar spørsmålet. Og spørsmålet for i dag, det er... Hva synes du om å snakke med seg selv? Snakker du med deg selv? Jeg håper ikke det, for da er du en taper. Og har du noen gang overhørt noen snakke med seg selv? Vel, det var vel det jeg hadde. Så hvis du kan unnskylde meg, jeg er nødt til å gå... Ordne opp mellom Kristine og puta. Ha det.